Kjære alle gode venner i Hviterussland. Dere har fått en ekstra stor plass i mitt hjerte. Fra første turen jeg var sammen med Olaf i Minsk, fikk treffe mange av dere, og Pavlov ikke minst, når vi satt sammen også i Oslo i sammen med Olga. Nå vet vi og følger med hver eneste dag på den krevende situasjonen dere er i. Dere skal vite at vi i KrF, både i Rogaland og nasjonalt i Norge, følger dere, jobber for dere og jobber for fred både hos dere og i verden. Og så vet vi at dere kjemper på deres plass. Mye urettferdig skjer. Jeg ber om at dere får lov til å oppleve at dere blir bårne både av oss, og ikke minst dere opplever Guds fred i det arbeidet dere driver. Både til dere som sitter i fengsel, og for dere som er familier til disse, men aller mest også til dere som også er i partier som jobber for demokrati, frihet for den enkelte. Jeg ønsker dere alt godt, god jul og godt nyttår.